Hallo, alle sammen. Kan dere høre meg? Ja! Hjertelig velkommen til såfrøaksjon her i Bjørvika i tjukkeste Oslo. Dette er den siste i rekken av fire såfrøaksjoner som Nettverk for GMO-fri mat og fôr arrangerer denne forsommeren. Og det er nok den aksjonen som har desidert flest deltakere, vil jeg tro. Veldig hyggelig å se dere alle sammen her i solsteiken. Heldigvis kom sola fram på en åkerlapp midt i Bjørvika. Mitt navn er Regine Andersen. Jeg er daglig leder for Oikos Økologisk Norge. Der jeg begynte i januar i år. Og før det jobbet jeg mange år som forsker og forsket på forvaltningen av genressurser og bønders rettigheter til såvare. I løpet av denne tiden så jeg hvordan makten over såvarene ble samlet på stadig færre hender, og bøndene mistet stadig mer av sedvaneretten til å ta vare på og videreutvikle plantemangfoldet slik de har gjort til alle tider. Dette er en trussel mot matsikkerhet og matsuverenitet, og en urovekkende utvikling, drevet av store multinasjonale frøfirmaer. Utviklingen på GMO-området er et tydelig eksempel i så måte, og dette er en av mange gode grunner til den store motstanden mot GMO. Og derfor er det så flott å se så mange her i dag, og det er flott at så mange organisasjoner går sammen om denne markeringen. Oikos Økologisk Norge er en av 18 organisasjoner som er med i Nettverk for GMO-fri mat og fôr. Og i dag er også Majobo, Mat og jord der du bor, og kunstnerprosjektet Flatbread Society med å arrangere denne aksjonen. Heldigvis har vi fortsatt ikke genmodifisert mat i norske butikkhyller, og bredden i vårt nettverk viser at bønder, forbrukere, dagligvarebransjen og miljøaktivister står sammen om å jobbe for en fortsatt genfri fremtid. Dessuten så er vi del av et omfattende internasjonalt nettverk og bevegelse. I fjor var det god oppslutning om de nærmere 200 så fremtiden-aksjonene som ble arrangert i 15 land i Europa og Nord-Amerika. I fjor forbød regjeringen en type raps som var genmodifisert til å tåle sprøytemidler. Dette er veldig bra. Samtidig venter vi utålmodig på regjeringens beslutning knyttet til en håndfull flere GMO-er. Derfor er vi veldig glade for å ha Ellen Øseth, statssekretær i Miljøverndepartementet, med oss i dag. Og hun er vår første appellant. Vær så god, rop er din. Kjære alle sammen. Takk for invitasjonen til dette viktige og spennende oppdraget, både til å prate med dere her i dag, og til å være med og så etterpå. Det er veldig betryggende for meg å oppleve at det er et så sterkt og bredt engasjement i denne saken. Såkorn er jo noe av det mest fundamentale vi har. På såfrø og kornproduksjon er størsteparten av sivilisasjonen vår bygget, så her er det viktig å følge med på hvordan utviklingen går, og bidra til å forme veien videre, sånn som dere er med på å ta ansvar for nå. Men det er god grunn til å være litt bekymret. En handfull med bioteknologifirma, med Monsanto, DuPont og Syngenta i spissen, kontrollerer jo over halvparten av verdensmarkedet for såfrø. Firmaen har tatt patent og bestemmer over markedet i veldig stor grad. I Nord-Amerika leser vi at det nå nesten er umulig å få kjøpt såfrø av soya, mais og raps som ikke er patentert. Det er ikke rart at det er så mange som er redd for denne utviklingen. I tillegg så kan alle patentene på såfrøområdet begrense mulighetene vi har for en effektiv videreforedling av sorter. Det er alvorlig fordi at vi hele tiden trenger forskning og utvikling i møte med nye plantesykdommer, med klimaendringer, og vi har også behov for større avlinger. Siden genmodifisert mat kom ut på markedet for snart 20 år siden, så har bruken av GMO-frø økt jevnt og trutt. Men likevel så er det fortsatt nesten bare GMO-er som finnes som tåler sprøytemiddel, eller som produserer insektsgift som dyrkes rundt om i verden. Så selv om man har en grunnleggende skepsis til GMO som sådan, så er det også veldig skuffende å se at man heller ikke har en utvikling i retning av mer miljøvennlige GMO-er, eller GMO-er som gir større avlinger.
Det veldig skuffende. Et viktig spørsmål her om dette bærekraftig på lang sikt. Jeg tror ikke det. Her i Norge har vi heldigvis så langt ingen genmodifiserte planter på jordene våre. Det jeg glad for. Landbruket vårt, eller forbrukerne våre, ønsker det heller ikke. I hvert fall ikke fram til nå. Myndighetene har lagt til grunn en restriktiv GMO-politikk, og per i dag har vi ingen godkjente GMO-er for dyrking. Det er heller ikke godkjent noen genmodifiserte matvarer for import. Regjeringen fikk forbudt den genmodifiserte rapslinja GT73 rett før jul i fjor. Jeg er veldig stolt over genteknologiloven vår, som faktisk feirer 20-årsjubileum i år. Mens lovverkene i de fleste andre land bare ser på helse- og miljøeffekter ved GMO, så skal vi i Norge også vurdere etikk, samfunnsnytte og bærekraftig utvikling. Mitt første møte, min første oppdagelse av størrelsesorden rundt problematikken med GMO var da jeg studerte på Universitetet i Tromsø. Da hadde vi en veldig flink lab-lærer som skulle ha oss til å utføre et forsøk på sånne små, små vannlopper som lever i ferskvann. Vi fôret noen av dem med vanlig mais som vi hadde kjøpt i butikken. Så hadde han importert en stor sekk med GMO-mais som han sikkert har fått tillatelse til å ta inn til forskningsøyemed. Og så hadde vi noen som vi fôret på naturlig fôr. Og det her synes vi var utrolig spennende. Jeg kan si at selv om vi nok ikke sånn rent vitenskapelig ville fått godkjent det som en publikasjon, for det var ikke nok vannloppe, så var det urovekkende hvor mange av de daphniene som denne vannloppen heter, som ble fôret på den GMO-maisen fra Monsanto, som faktisk døde. Jeg vil si at det er ikke et forskningsprosjekt, men det var liksom en eye-opener i forhold til at med det hele tatt, vi så ikke forskjell på de to maissortene vi fôret med, men vi så store effekter både på utvikling av overlevelsen til de her små vannloppene. Det at norsk lovverk krever en langt bredere vurdering av GMO-er enn i andre land, blir også på utfordringer for oss i Norge. Søknadene vi har til behandling kan mangle viktige opplysninger, og dette er noe av grunn til at søknader fortsatt ligger til behandling i Norge selv etter flere år. Men jeg kan forsikre dere om at vi tar GMO-spørsmål på alvor i regjeringen. Og aksjoner som denne setter temaet på dagsordenen og inspirerer oss i Miljøverndepartementet til arbeidet videre. Det at vi minner folk på, selv om vi i Norge ikke har store utfordringer knyttet til GMO, det at vi har sånne her aksjoner, kommer i avisen på TV og minner folk på at det er ikke noen selvfølge, er veldig viktig for saken. Og jeg håper også, jeg jobber hardt for at vi skal kunne avklare flere av de GMO-sakene som fortsatt ligger til behandling. Det er vanskelig å si hva tid det kan skje, men jeg jobber hardt på at vi skal få det til innenfor kort tid. Til slutt så vil jeg bare takke for det flotte engasjementet og si at vi må stå på videre. Kampen fortsetter. Takk. Ha en god begynnelse og en god avslutning, men det viktigste er at vi er så nære hverandre som mulig. Jeg må bare si at det gleder meg å se det engasjementet, og at det er så bredt engasjement. Fra miljøvernorganisasjonene til næringslivet med KOP, til kunstnere, kokker og politiske partier. Det er et veldig godt tegn. Vi AUF støtter denne kampen mot GMO-mais, og har fremmet opprop mot dette i flere runder. Det er bra at noen godkjennelse enda ikke er gitt, og vi skal jobbe gjennom våre kanaler for å holde genmodifisert mais unna norske butikker. Så vil jeg legge til at AUF er ikke prinsipielt imot enhver befolkning med genmodifisert mat. Men det som nå ligger til godkjenning i departementet
Den maisen bør ikke tillates i norske mager. Og apropos mager, leste jeg på forskning.no at forskere har funnet ut at en ikke så omtalt følge av genmodifisert mat er fedme. Forsøk gjort på dyr viser at de ble fetere om magen, de dyra som ble fôret med genmodifisert mais, enn de som spiste vanlig mat, eller mais. Dette er noe som vi også må ta med oss videre. Jeg gleder meg til hvis jeg går bort og så frø mot fetende GMO-mais. Tusen takk for initiativet, og tusen takk for engasjementet, og tusen takk for invitasjonen. Vi gleder oss i kampen med dere. Så de blir litt mer aktive på den riktige siden i denne debatten her. Siden regjeringen fremdeles etter 5 år kun har tatt stilling til én GMO, er det ekstra viktig med en årvåken opposisjon som pusher på. I fjor utfordret Kristelig Folkeparti daværende utenriksminister Støre om hvorfor dette tok så lang tid. Dermed bidro Kristelig Folkeparti til at hele Stortinget fikk en grundig debatt om GMO. Dagrun Eriksen, stortingsrepresentant for Kristelig Folkeparti, var en av deltakerne i den debatten. Nå er roperten din. Så bra. Hører du meg når jeg snakker sånn? Ja. Kan hende det piper litt hvis jeg holder den så nærme. Jeg ble jo litt sånn engstelig for at dere skulle tro jeg hadde spist mye GMO-mat når jeg hørte av det. Men jeg har ikke det, altså, selv om jeg har vært noen turer i USA. Men dette er en utrolig viktig sak. Utvikling av ny teknologi, det er utrolig flott. Det gir oss noen fantastiske muligheter, og teknologiutvikling har ført verden fremover på veldig mange områder. Men det gir oss også noen utfordringer. Og det bør derfor, etter vår mening, være et sånt grunnprinsipp at det bør være etikken som styrer teknikken, og ikke omvendt. På det feltet som vi diskuterer i dag, så vet vi fremdeles alt for lite om skadevirkningene knyttet til GMO. Det tror jeg også handler om at vi gjør lite av det feltet som jeg sitter på. Jeg sitter i kirkeutdanning- og forskningskomiteen, og vi har alt for lite forskning om konsekvensene av GMO. I vurderingen av helserisiko så er det store sprik mellom forskerne. Noe av den uavhengige forskningen, den var ikke så lett å blå og holde ro på det på en gang, men den viser sprik og forskjell mellom GMO og ikke GMO. For eksempel så sier Gro Ingunn Hemre ved Nasjonalt institutt for ernærings- og sjømatforskning at fôringsforsøkene som de har gjort viser at mais genmodifisert til å produsere insektgift kan ha en negativ virkning på vekst og immunforsvar hos fisken, men at det er behov for mer forskning før en kan konkludere. Vi vet også at professor Per Brandtzæg ved Rikshospitalet sa at vi vet at de 10 siste årene har forekomsten av allergi økt kraftig i USA og Australia, samtidig som befolkningen spiser stadig mer genmodifiserte mais og sojaprodukter. Jeg husker når jeg var i USA, det var helt utrolig merkelig å se at du kunne legge en tomat i kjøleskapet, og så lå han der en måned og så kunne du gå og hente den igjen, og han så like frisk ut. Jeg spiste den ikke. Han sier videre, han ser det som sannsynlig at det er en sammenheng her mellom den økende allergien, men det må selvsagt bevises vitenskapelig, og det er mitt første punkt, vi trenger mye mer forskning. Men denne usikkerheten som vi har, er en av hovedårsakene til at man bør ha en førevarholdning til genmodifiserte produkter. Og en av de grunnene til at det nå må føres en restriktiv politikk på dette området. Vi har, som noen før meg har sagt, verdens beste lover på dette området. Vi har hatt fornuftige ledere i dette landet som har sagt at vi vil ha et førevarprinsipp og ha strenge bio- og genteknologilover. I tillegg så vet vi til de store usikkerhetsmomentene som har om helserelatert påvirkning på det norske folk, så er for KrF også et viktig punkt det solidariske hensynet til land der man dyrker GMO-produkter som tåler sterke sprøytemidler. Det er stor sannsynlighet at det er helsekonsekvenser ved de sprøytemidlene som tas i bruk, og befolkningen i disse jordbruksområdene blir utsatt for flysprøyting med ugressmiddel.
Og det gjort funn av helseskade hos lokalbefolkningen, som med stor grad av sannsynlighet kan relateres til sprøytemidlene. Risikerende nettopp resistent mot sprøytemidler som forbudt i Norge, på bakgrunn av de helserelaterte skadevirkningene de har. Kan vi da tolerere at Norge, gjennom en eventuell import, gir legitimitet til bruk av sprøytemidler som skader lokalbefolkning, mennesker og dyr i de landene vi eventuelt skulle importere fra? Skal en giftfri hverdag kun være forbeholdt den vestlige verden? Jeg har registrert at dette flotte GMO-nettverket, som er veldig aktive, og har noen veldig aktive i mitt valgdistrikt nede på Sørlandet, og dere henger på oss beslutningstagere på en positiv og sunn måte. Men egentlig så kjenner jeg at hver gang dere snakker, så snakker dere på vegne av mine egne bekymringer. Og jeg tror også folks bekymringer. Jeg ønsker å være sikker på at maten jeg spiser er trygg. Jeg ønsker også at maten jeg spiser skal være etisk forsvarlig. Og derfor så mener både jeg og mitt parti at vi må ta usikkerheten knyttet til GMO på alvor, og benytte oss av de mulighetene vi har gjennom genteknologiloven og de internasjonale avtalene til å reservere oss mot GMO-produkter. I desember så fikk vi stoppet oljerapsen, men vi vet at det står GMO-er i kø. Så derfor så gleder jeg meg over dette engasjementet, se den flokken oppå fjellberget her, og jeg gleder meg til kampen for en etisk, trygg og forsvarlig mat, og en fremtid, ikke bare for oss her i Norge, men også for den befolkningen som nå bærer byrdene over de GMO-dyrkningene som finnes i dag. Takk skal du ha. Tusen takk til Dagrun Eriksen og den fantastiske jobben dere gjør i dette, for denne saken. Lykke til videre. Det var veldig oppmuntrende appell. Ja. Bønder er veldig viktig i kampen mot dagens GMO-er, og det norske landbruket har vedtatt en egen GMO-policy, der de er veldig kritiske til bruk av GMO i matproduksjonen. De har vært tydelige på at dette ikke er ønsket i norsk matproduksjon. Jeg ønsker Nils T. Bjørke, leder av Norges Bondelag, velkommen. Ja, takk for det. Nå har jeg sagt mye godt om utfordringer med GMO. Og det er klart en kan se dette på mange sider, og det blir nok beskuldt av at det er for å være bakstreversk når vi ikke vil ta i bruk ny teknologi som kan hjelpe på fremskritt, kan hjelpe mot sykdommer i plantematerialet, som kan gjøre det enklere ved bonde. Men når en ser hvem som er pådriveren for GMO, gjør det det samme selskapet som skal selge sprøytemiddel. Og de klarer å utvikle planter som er resistente, som tåler akkurat deres sprøytemidler. Hvor troverdig er det i forhold til matsikkerhet, mattrygghet, mot konsekvenser på lang sikt? Når amerikanske bønder kan bli straffet for at det kommer frø fra naboen som er genmodifisert, og må betale for å dyrke noe de ikke har lyst til å ha på egen eiendom, er dette bærekraftig? Jeg tror vi er nødt til å se hvem som står bak dette her for å få skjønne kreftene som flest for å få godkjent GMO i Norge. Nå sa regjeringen nei i desember. Det var på høy tid. Vi forventer faktisk at de sier nei også til de andre som ligger der, og er så tydelig at de slipper av presset på stadig nye patenter som de prøver å få godkjent i Norge. Jeg tror da å klare å ta vare på et mangfold på naturlige planter, kunne bruke eget såkorn, det er faktisk noe av det viktigste for bønder rundt hele verden. Da vi klarer å bruke såfrø som er lokalt tilpasset, som er dyrket fram gjennom generasjoner for å tilpasse lokale klima, det er kanskje det som redder oss fremover. Og vi trenger det mangfoldet. Og da kan ikke vi akseptere at vi får enkeltfirma som kan styre hva landbruket, hva befolkningen skal kunne bruke til å dyrke mat. Derfor er det så viktig at vi får fram dette her. Og så får vi med, og jeg tror vi skal akseptere at det blir forsket på dette her, sånn at vi får stadig ny kunnskap. Men det er langt fram, tror jeg, før vi kan akseptere at vi skal bruke GMO i Norge.
Jeg tror det mange andre måter på luften og matproduksjon i verden. Vi skal gjøre det på en naturlig og trygg måte, slik at det er trygt for bonden å drive med produksjon uten farlige sprøytemiddel. Og da skal vi trygt for forbrukeren å ete maten fremme. Så jeg er også glad for at vi var med alle disse årene i denne felleskampanjen mot GMO. Og vi vil støtte opp videre, og vi skal ønske oss alle lukka til. Dette skal vi få til. Takk for meg. Her i landet med at bondeorganisasjonene og bøndene står sammen i dette spørsmålet, og at folk flest ikke vil ha GMO. Så egentlig skulle det være ganske opplagt, hva? Ja. Nettverk for GMO-fri mat og fôr består nå av 18 miljø- og bonde- og solidaritetsorganisasjoner, i tillegg til Coop Norge Handel. Vi har to representanter fra nettverket som appellanter. Først vil jeg gi ordet til Silje Lundberg, leder av Natur og Ungdom. Vær så god, Silje. Og veldig fint å se så mange her i dag. Jeg har ofte fått beskjed at jeg har en ganske bærende stemme, så jeg håper at jeg kan hjelpe her, sånn at dere hører også øverst på toppen. Men det er veldig fint å se så mange her i dag, og det har noe med viktigheten av denne saken å gjøre. Veldig ofte så hører vi kanskje ikke så mye om GMO. Jeg tror ikke alltid VG og Dagblad synes at det er det mest sexy å skrive om, men det gjør ikke kampen mot GMO noe mindre viktig av den grunnen. Fordi at vi vet at de siste årene så kommer det bare mer og mer GMO som ønsker, som står opp nesten banker på døra inn til Norge, som forsøker å komme inn til landet vårt. Og vi vet også at selv om regjeringen har avgjort noen saker, så har de fortsatt flere saker som ligger på bordet deres. Så det at man hele tiden ser det trykket som man nå ser fra GMO, så er det viktig at man fortsatt har et veldig tydelig nei i Norge, og vi fortsatt er tydelige på at dette er organismer som vi ikke ønsker inn til landet. Fordi det å produsere mat til verdens befolkning på en miljøvennlig måte, det er en av vår tids største utfordringer. Og i dag så er årsaken til sult, den er først og fremst urettferdig fordeling. Men det som vi vet er at de neste 10 årene så kommer matbehovet til å øke i takt med at befolkningen også øker. Og vi vet også at klimaendringen det kommer til å gjøre at jordbruket i veldig mange land blir enda mer utsatt. Men svaret på denne utfordringen det er ikke og det kan ikke være GMO. De som er forkjempere for, og de som også produserer GMO, de har påberopt genmodifisering veldig mange gode egenskaper. Og her kan man ramse opp alt fra økt matsikkerhet, slutt på sult, økt produksjon og inntekter, og redusert avhengighet av kjemiske sprøytemidler. Men dette det er alle argumenter som svikter. For det er ikke håndfast bevist at GMO fører til noe mindre bruk av sprøytemidler. Og også ettersom GMO-produktene i hovedsak er eksportprodukter, så vil det heller ikke nødvendigvis føre til hverken økte avlinger, til økt produksjon eller til økte inntekter for fattige bønder. Samtidig så har vi også rapporter både fra FN og fra Verdensbanken som slår hull på myten om at GMO vil redusere sult. De anbefaler heller tvert imot at GMO ikke bør bli et bærende element i fremtidens utvikling for å møte verdens økte matvarebehov. For verdens fattigste bønder så er det viktig å spre risikoen i landbruket og gjøre lokale tilpasninger. GMO det fører til monokultur. Det fører til at patenterte GMO-frø mister at det fører til at bønder mister kontroll over såkornene, og at man havner i et avhengighetsforhold som også fører til at bøndene blir plassert inn i en gjeldsspiral. Alternativene som kan gjøre slutt på sult og fattigdom, de er mange og de finnes, men GMO er ikke et av dem.
Det en bred motstand i befolkningen, både i Norge, men også i verden, mot innføring av genmodifiserte organismer. Og det på tide at regjeringen lytter til den motstanden og sier nei til også de GMO-ene som nå ligger på bordet deres. Lykke til med såingen senere. Jeg skulle gjerne vært her og vært med på alt, men jeg må videre inn i et sånt kjedelig sentralstyremøte i stedet for. Så jeg håper dere kan plante noen frø for meg også, og tusen takk. For deg, og lykke til i sentralstyremøte, og godt at vi har ungdommen med oss. Ja, såfrøaksjoner, Ada, dette her var opprinnelig et sveitsisk initiativ. Siden har det spredt seg til mange land og mange gårder. Og i Norge ble det arrangert såfrøaksjon for første gang på gården Omman Søndre i Løten, eller på Løten i Hedemark i 2010. I år har vi i alt hatt aksjonen på tre gårder før vi kom hit. Og det flott at vi nå har en aksjon i en så urban setting som det nærmest mulig å få det. Midt mellom sterkt trafikerte veier, luftetårnene i Bjørvika, eller for Bjørvika-tunnel, og med skyline-barcode i bakgrunnen. Her kan det også dyrkes mat, dere. Nå vil jeg gi ordet til en medarrangør for denne aksjonen, Helene Gallis. Juhu! Daglig leder i Majobo, mat og jord, der du bor. Juhu! Mat og jord der du bor. Er ikke det vi holder på med nå da? Lager mat midt i byen. Majobo, mat og jord der du bor, det et nettverk av folk i hele landet som engasjert i matproduksjon i nærmiljøet sitt. Og det betyr at det vi snakker mest om, det egentlig om at vi ikke bare forbrukere, men vi kan også ta en aktiv rolle som produsenter. Det betyr at vi kan dyrke, det bør ikke være stor i skala, men vi kan også være med på det her i vår egen vindueskarm, i bakgården vår, på arbeidsplassen vår, i en park i nabolaget, hvor som helst. Dette ikke noe som bare angår politikere eller utenriks, eller det er ikke de store matvarekjedene. Det om hver og en av oss kan engasjere oss i til daglig. Og da har jeg med et litt sitat. Det egentlig det oppsummerer alt det vi holder på med her i dag. Selveste Wangari Maathai fikk fredsprisen for hennes arbeid med å koble miljø og fred. Og hun sa en gang noe som så viktig. Hun sa, until you dig a hole, you plant a tree, you water it, and you make it survive, you haven't done a thing, you're just talking. Det vi begynner med der, vi begynner med å så frø. Takk for meg. Vi har en siste appellant, og da må jeg gå over til engelsk, for hun skal snakke til oss på engelsk. Last but not least, we will... There you are, yes. We will move on to another organizer of this event, the Flatbread Society. Flatbread Society is a growing constellation of farmers, oven builders, astronomists, artists, soil scientists, and bakers aligned to a common interest in the long and complex relation they have to grain. They have, among other things, set up the Bakehouse Bjørvika behind us here. That will be a public baking facility housed within an experimental architectural structure in Bjørvika. Please, the floor is yours, Amy Franceschini, one of the artists in Flatbread Society. Hello. I would love to ask everybody who's spoken if we can all come onto the field. And maybe I'm going to set this down and ask if we can just come really close together when I talk. thank you for coming here today. So I'm one of many artists working on this project. We are Flatbread Society, and we align ourselves with this seed action today on the terms of protecting the commons. We see this action as a seminal demonstration of how to use public space and a link to the timely debate regarding the human right to save and share seeds. Taking the seeds today in our own hands, seed that was saved from this field that was grown last year, we are sowing a legacy
of cultural and biodiversity. This demonstration grain field that we're standing on is located in the commons. It's going to be the commons as Bjørvika develops. Within the city, this urban space, this is a symbol of food security and a tribute to Norway's non-GMO status, which for me is very, very special, coming from the United States. Here and now, today, in our hands and with our action, we will define how we wish our food system to look and feel and taste. I would like to thank Johan and Kristen Svard for giving us the grains from their farm. So it's ancient grains we are planting today, and they're from a biodynamic farm not so far from here. Thank you so much. Hører dere meg uten roboten? Ja, så flott, da følger jeg opp. For endelig nå er det tid for såing, og vi har 9 forskjellige typer gamle kornslag, som gitt oss av bonden Johan Sverd, som Amy sa. Det einkorn, 6 radbygg, svedjerug, hvithavre, svarthavre, spelt, emmer, dala, landvete og vårrug. Og disse kornene ble sådd i fjor, og vi har spart såfrø fra den avlingen for å så om igjen i år. Dette er en 10.000 år lang sedvanerett bønder har til såkorn. Det er nettopp det faktum at bønder har tatt vare på og byttet og solgt såfrø fra egen avling, som har bidratt til det enorme genetiske mangfoldet vi har i dag. Og det er dette mangfoldet som danner grunnlaget for matsikkerheten i verden. De store såvarefirmaene truer deres rettigheter til å fortsette å ta vare på og videreutvikle dette mangfoldet, men vi vil vise at det er dette som er framtiden. Så da vil vi gå i gang med såingen, og etter såingen vil det bli mulig å få en liten smak av neslesuppe, som er laget av Sissel Børretsen fra veterangruppa i Naturvernforbundet, og da er basert på ville vekster og gammel tradisjon. Og vi vil få smake på flatbrød fra Flatbrød Society, fra Bakehouse Bjørvika, bare bak, rett bak her nå. Men aller først skal vi altså så, og da er det Amy som vil vise oss hvordan vi skal så. So then I give the floor back to you, or the soil back to you, Amy. To us. Thank you. Is everybody hearing me and understanding English? Yes. Yes, okay. So we decided instead of planting this field in rows, that we would sort of abandon this logic and use the group that's here today as a map, and map the relations that we have here today as a planting plan. So to do that, I would like to do an exercise called a sociogram, and it was developed as a way to map relations in groups. So how we will do this, I'll tell you quickly and then we'll do it. I will ask you to look around the group very carefully and find the person you have known the longest, and then put your hand on that person's shoulder and really think, who have I known the longest? And little groups will form, and we will plant based on the clusters that develop, and we will choreograph that. It might be a little chaotic, but so is all of the nature, and we're trying to demonstrate the biodiversity of nature. So let's look around and put your hand on the shoulder of the person you've known the longest. Skal vi gå og se hvordan dette ser ut? Jeg gjør det.